Hva synes du du kan stjele til diverse norskspill og sånt? Det litt øvelse først her. Altså, det jo naturtalenter i alle sammen her. Skruvang! Og det må drive med å klappe.
på plate så går det an, da gjør jeg ofte sånn at jeg spiller inn alle disse tingene hver for seg. Trommerne først, så det ene, så det andre. Men dere, dere må bare bli med meg. Jeg skal spille i morgen også et sted. Så hvis det var egentlig veldig, jeg følte at vi rett og slett fant grooven der med en gang.